Det er 104 norske byer i Norge. Jeg har valgt 22 av de byene som jeg nå skal rangere fra F, som er ræl, dritt, det er ræva, hele veien opp til S, som er liksom det beste av det beste. Hvis din by ikke er med på lista, så trykk like. Så hvis denne videoen får masse likes, så skal jeg lage flere tierlists. Jeg har også brukt kommunevåpen på, for å liksom, representere byene, så noen av de blir jo litt feil. Men det var liksom, det beste bildet jeg kunne få på byene, så jeg håper det går greit. Og det kommer til å bli mange, mange, mange sinna kids som kommer til å rage og sitte og fra Hva kaller du byen min dritt? Det er ikke min skyld. Skyld av byen din er dritt. Sånn er det. Gjør noe med det. Jeg bare forteller fasit, ok? Det vi starter med det mest åpenbare med en gang. Langesund i Bamble. Helt soleklar S. Langesund er en bitteliten by ved kysten i Telemark. Men hallo, det har eget konsertsted, 4 utsteder, en egen badepark. Kan du få det bedre? Det er vakkert på sommeren, det er chill på vinteren. Denne byen har absolutt alt som skal til for å være en bra by. Så Langesund, lett S-tier. Så kan vi jo like så godt også sette den største drittbyen vi har i landet her, Drammen, på F. Drammen er og blir en stygg by. Det har alltid vært en stygg industriby som folk bare egentlig har kjørt igjennom. Selv før vi fikk biler, så spurta folk igjennom den byen der. For det er bare en stor møkkaplass, rett og slett. For å si det på måten her, den beste turistattraksjonen Drammen har for å tiltrekke seg turister både fra utlandet og innlandet, er en tunnel som heter Spiralen. De vil ha folk inn i en tunnel, så de skal slippe å se på resten av driten der og kjøre rundt i sirkelen for å bli svimmel. Drittsted. Jeg hater Drammen. Og hvis du er fra Drammen, vet du hva? Jeg kondolerer, for å være helt ærlig. Jeg har et stort problem med en by som heter Stavanger. Det er der vi putta hele det oljeeventyret vi i Norge har hatt og har. Men hva er det vi holder på med der? Hvor er sjeikene? Hvor er kumlokkene av gull? Hvorfor går ikke alle rundt i byen der med rene Gucci-klær? Hvorfor er det ikke masse limousiner og Ferrarier og yachter overalt der? Hele byen skal jo liksom tyte ut penger. Hver gang jeg har vært i Stavanger, så har jeg bare tenkt, er det her alt? Det er jo bare en by. De skal ha det, det er en helt ok plass å være på, men de mangler, de lever ikke opp til det ryktet de skal ha. Faen, ass. Stavanger, rett på det. Det kunne vært så mye bedre. Og mens vi er i området, Sandnes, det er ikke en by. Ikke prøv å si til meg at Sandnes er en by. Hva er poenget med det stedet der? Hvis Sandnes er en by, så er det first price versjon av Stavanger. Det er som en Q-tip, bare i stedet for at du har bomull på Q-tipen, så har du stålull. Hele stedet gir ikke mening. Det er ikke en by. Vet du hva? Slå dere sammen med Stavanger og begynn å late som dere er rike. Dere er rike, all oljen er jo der borte. Så vet du hva? Sandnes, rett på E. Det er verre enn Stavanger, fordi det er ikke by. Det er bare tull at den finnes. Så har vi Halden, som er den relativt store byen som var det som gjemte seg med svenskegrensa. For meg, Halden, kjempefint sted. Det aller viktigste, Per Sandberg og Bahare Viknes har en bar der. Og så er det et ganske fett fort. Det holder for meg. Slenge Halden rett på en B. En av de byene jeg har vært veldig mye i er Trondheim. Og hver gang jeg har vært der, så har jeg egentlig storkost meg. Det er veldig bra uteliv. Det er fin arkitektur. Det er liksom tradisjon. Blandet med moderne ting. De har barer. De har bra restauranter. Alt er egentlig ganske nice i Trondheim. Og det hadde lett vært en S-tier. Problemet med Trondheim er at det er for mye trøndere der. Sorry, ass. Det må bli kvitt i trønderne, det hadde vært et dritbra by. Så jeg slenger Trondheim på en A. Det samme kan sies om Ålesund. Veldig fin by, hyggelige folk, kanskje litt gjerrige. Men eneste problem med Ålesund er at det er for mye hav, ellers hadde det også lett vært en S-tier. Ålesund får også en A. Det her har jeg tenkt på veldig mye opp gjennom åra. Har veldig lite å tenke over, jeg vet. Men det her irriterer meg så grenseløst. Hvordan kan en by som heter Sortland kalle seg for den blå byen? Hvilken idiot kom på den ideen der? Og så har de ikke engang klart å male alle husa blå? Det er ikke så jævlig vanskelig. Skal dere kalle det for den blå byen? Kjøp noen blå maling og mal alle husa. Forbanna idioter. Rett på E.
For det litt koselig der. Her irriterer meg også. Hvorfor kaller Molde seg for Rosenes by? Ingenting av den byen der har noen gang mint noen om roser. Det er grått, og det er jævlig. Hele byen er en vei med noen hus og kjøpesentre, og for det meste parkeringshus ved siden av. Det er grått. Det er ikke en rose å se. Jeg tror ikke jeg så fargen rød en gang der. Faen er det de holder på med? Rosenes by? Bullshit. Er der også. Vet du hva de kan kalle seg for? Asfaltens by. En by som positivt overrasket meg veldig, det var Kongsberg. Kongsberg er fucking awesome. For det første, det er en elv som liksom bare pløyer igjennom hele byen. Et mektig beist. Ikke bare det, de har en våpenfabrikk der, de har sølvgruver. Og en gang så spiste jeg verdens beste bakte poteter. Jeg tenker faktisk på den hver dag, den dag i dag, at det er den diggeste bakte poteten jeg har smakt. Av den grunn, Kongsberg, soleklar S. 10 av 10 så har vi Bergen, eller byen mellom de syv fjell. De har skjønt det, de har forstått. Ok, her har vi en eller annen greie som faktisk er i byen vår, og så har vi et kallenavn rundt det. Det er fair, det er sånn du skal gjøre det, det er helt riktig. Og Bergen generelt er en egentlig et ganske fint sted, det er chill sted å være. Eneste problemet Bergen har, som du ikke får gjort en dritt med, men synd for dem, det er masse regn der. Alt for mye regn. Det kommer høyt opp på lista. Den der flyplassgreia de har med Bergens spørsmålstegn. Elsker det. Genial marketing. Av den grunn så får Bergen en C. Mest på grunn av at det er for mye regn. Få noe sol der borte. Da blir det bra. I Kirkenes så er det både kaldt. Det skjer ikke en dritt der. Det er sol et kvarter i året. Og de kan når som helst bli invadert av russerne siden de er rett ved grensa oppe i Finnmark der. Men de prøver ikke å være noe annet enn hva de er. De vet nøyaktig hva slags posisjon de har blant de andre byene i Norge. De bare vet, det her er oss, det er det her vi gjør. Vi går rundt i mørket og drikker vodka, det er livet vårt. Og det respekterer jeg. For Kirkenes for meg, det er en soleklar B da. Jeg har bodd et år i Moss. Det jeg husker først og fremst er at det var en veldig god kebabsjappe der. Men utenom det, så virker det litt som om Moss prøver å være litt sånn bad boy blant byene. De har mosselukta, som lukter dritt. Og de har av en eller annen grunn valgt at kråke, det skal være logoen til byen der. Men jeg liker det. Jeg liker at de er litt sånn bad boy. De tøffer seg litt. De er liksom den bråkete karen på byen. Der har du Moss. Og så er det egentlig ganske chill der. Moss får en C egentlig. Nå kommer sikkert alle bøndene i Norge til å klikke på meg. Men Oslo er egentlig et ganske nice sted. Fordelen med Oslo er rett og slett at du har alt du trenger og mer i en veldig kort radius rundt deg. Og folk som sier at de ikke har lyst til å bo i Oslo, for det er for mye folk rundt dem, og så har de en naboplen 2 meter unna seg, der naboen går rundt med gressklipper og sitter og ser på at du ser på nytt på nytt. Alle har folk rundt seg, det er sånn kloden er. Enten så bor de i skaven, eller så bor de ved siden av folk. Jeg slenger Oslo på en B, ja. Det er litt bråk. Jeg er litt lei å høre sirener. Når du er i en by i Nord-Norge, så har du et par problemer og et par fordeler. Det største problemet de har oppe i nord, er at det er kaldt. Det er jævlig kaldt. Men de kontrer alltid det med. Ja, det er kaldt. Ja, det er mørkt ofte. Men vi har vill og våt og vakker natur. Wow, masse fjell og sånn. Bodø har ingenting av det. Det er kaldt. Det er jævlig. Hele byen lukter piss. Og det er faen ikke noe fin natur rundt der. Men mindre du har lyst til å se på gråe bygg og skittende gater. Jeg vet ikke, jeg husker ikke hva det kjøpesenteret i Bodø heter. Glassmagasin eller glasshus eller noe greier. Det er faen med det verste kjøpesenteret jeg har vært i. Det stinket dritt overalt der. Og kjøpesenteret ga faen ikke mening engang. Det var masse rare, hemmelige veier og sånn der. Og den bowlinga de hadde der. Det var som å være på en nedlagt bowling i Meksiko. Det var den møkkaste. Den eneste grunnen for at Bodø ikke får F, men E, er at de har både en flyplass, de har en togstasjon, og de har en havn der. Så du kan ta tog i sørover, du kan fly nordover, eller ta båten langt ut i havet for å komme deg unna. De har skjønt greia. Ingen har lyst til å være i Bodø, det er bare å komme seg videre. Rjukan, rett og slett 10 av 10 i sted. Det er til og med på verdensarvlista, det sier jo egentlig nok. Men de har Vemork, eller der liksom tungtvannsaksjonen var, som er dritfett å se. De har strikkhopping. Og ikke bare det, det er jo en by inni en dal, og det har de faen meg fiksa med å slenge opp noen speil på toppen av fjellet, så at du får sol ned i byen hele tiden. Genialt. Digger det.
Rjukan, smooth sted, av med en gang, rett inn der. At Tromsø tør å kalle seg for Nordens Paris, det faen den største fornærmelsen vi har I det landet her. Ingenting med den byen der har noen som helst likheter med Paris. Det et drittsted, stappa fullt med fucking småker overalt. For hvert menneske I byen der, så det 20 måker. Det helt sykt, og de bråker, og de driter overalt. Jeg så flere bygg I Tromsø, jeg kunne ikke. Det var ikke noe treverk eller betong igjen. Det var bare måkedrit overalt. Og de, du kan ikke spise en burger på Burger King der, fordi måkene tar det fra deg. Og så har de ikke noen turistattraksjoner. De har et akvarium med 2 seler, og så har de en stygg kirke, som imponerende liten. Tromsas, de overskjeller seg alt for høyt, rett på F, drittste. Skjerp dere, dere ikke Nordens Paris. Men hva dere dere Nordens Tallinn. Hvis Tromsø Nordens Paris, så Alta Nordens London. Det et OK uteliv der. De hadde en 4D-kino der en gang, det husker jeg, det var jævlig gøy. En faktisk fet kirke. De har helleristninger og noen greier også. Og egentlig bare rett og slett et imponerende smooth sted å være til å være I Finnmark. Så Alta, til å være et sted som har både en dyrepark, de har hvite strender, de på Sørlandet, de har masse festivaler, de har skjærgårdsliv, de har krabber, og hele den vakre pakka der, har jeg et lite problem med Kristiansand, og det at det bare stinker litt selvgodhet over hele stedet. Nå, jeg vet ikke om jeg lager den videoen her, for egentlig så sitter jeg bare og griller halve landet, det får være. Kristiansand, det. Fredrikstad, jeg har egentlig ikke så veldig mye å si om Fredrikstad. Jeg vil bare si at den gamle byen de har der en like stor skuffelse som karakterkortet mitt på videregående. Hele byen burde egentlig bare vært en bensinstasjon på vei til Sverige. Ingenting nevneverdig egentlig med byen der. Plankebyen. Har ikke sett noen planker der, jeg. For en E. Hamar har jeg bodd I et år. Sjokkerende kaldt sted. Elendig uteliv. Helt utrolig dårlig uteliv. Men de får ikke en F av en grunn. Og det at de klarte å bruke 25 millioner på et badetårn, det respekterer jeg. Så da får Hamar for en E de også. Siste byen Haugesund. Det jeg vil si om Haugesund, jeg har kost meg hver gang jeg har vært der. Haugesund så Norge, så du får det. De kjører ikke noe høye hus eller prippende greier der. Der har de liksom hager og hus og postklasser midt I liksom gågata og storgata. Det liker jeg. Haugesund, de får en B. Ja. Så der, folkens, der har dere fasiten på noen av byene.